Samtidig, parallelt med det her, så innføres blant annet regler og lover som fratar vaksineprodusenter ansvar for eventuelle skadevaksin deres gir til de som får vaksin. Og det er også forbudt for amerikanere å dra til nabolandet og kjøpe billigere medisin. De må kjøpe den medisin som er i det landet, selv om den er dyrere enn den er i Kanada. Fantastisk. Jeg skal fortelle deg litt om noe som heter Codex litt senere. Jeg vil bare vise deg denne uttalelsen fra Legemiddelverket i Norge. De stod frem i Dagbladet og sa at det fantes ingen sikker virkning fra å ta vitamintilskudd. Da er det ikke så rart at folk kan begynne å lure på om ting virker eller ikke, for helsekostbransjen har nemlig ikke lov å fortelle den fulle sannheten og si klart hva som virker, og samtidig så går myndighetene ut med feilinformasjon om helsekostprodukter. Det er dokumentert gjennom tusenvis av studier, tusenvis av artikler at helsekostprodukter virker, og at de er viktige for din helse. Jeg bruker å harselere litt med at menyen myndighetene anbefaler deg gjerne å drikke sprit så mye du vil, røyke så mye du vil, men pass deg for effektive næringsmidler, for det kan skade deg. Ok, siste punkt, og den er jo riktig, for du har sannsynligvis ikke hørt om Codex Alimentarius. Har du hørt om det? De færreste av oss har hørt om det, men likevel deltar Norge i det. Det er en FN-organisasjon. Det startet av FN i 1963, og mattilsynet er de som representerer Norge. Det de gjør er at de lager matstandarder, retningslinjer for kosttilskudd blant annet. Og organisasjonen har en del problematiske trekk med seg. Det ene er at den er udemokratisk. De som drar til Codex-møtene for å representerer Norge er ikke valgt. Det er uvalgt å bli å prate, og de har liten kontakt med forbrukere. Og der ser vi globalt. Hvem er det som får påvirket Codex i hva de skal bestemme med, hva som er lov for en mat? Du har verdens mektigste selskaper og industrier som deltar i Codex. De får ikke nok ikke stemme, men de har fri tilgang på de delegatene som kommer fra hvert land, så de kan påvirke det. Og her snakker vi om Coca-Cola, Pepsi, Cargill, Monsanto, verdens største og mektigste selskap har delt den her. Tror du de klarer å påvirke det utviklingen de vil ha den? Vi har en organisasjon som representerer deg som forbruker. De heter National Health Federation. De har en, de får lov til å prate, men de har ikke stemmerett likevel. Problemet med Codex er at de kommer til å lage globale retningslinjer for hva du skal få lov til å putte inn i munnen din. Og det er myndigheter, og det er matindustrien som skal bestemme hva du skal få tilgang på. Den amerikanske delegasjonen har selv passet på at optimal helse, det er lenger ikke noe målsetning for Codex. Den er fjernet fra målsetningen deres. Optimal helse, ikke interessant. Samtidig ser jeg at medienærvær er omtrent ikke til stede her. Det er ikke oppmuntret. Og nok i så er ikke noen Codex i norske medier. Så fra å ha en bra hensikt med at de skal beskytte forbrukeren, så setter de også standarder for de følgende retningslinjene her. Genmodifisert mat. Produsentene vil ikke at du skal vite om du spiser genmodifisert mat. Argentina, USA og Kanada har klart sagt at de synes forbrukeren er for dumt til at de skal vite om de spiser genmodifisert mat eller ikke. De Codex setter akseptable risikoer, eller risikonivåer, for sprøytemiddelrester, akseptable nivåer medisinrester i mat. De setter standarder for innholdet i morsmelkserstatning. De setter standarder for tilsetningsstoffer og kunstige søtningsstoffer. De setter standarder for matbestråling, matforsterkning, og setter også standarder for økologisk mat. Er det ikke et spørsmål om legemidler eller kosttilskudd? Vi trenger begge deler. Etter min mening kan vi gjøre veldig mye på bevegelse og for å forebygge sykdommer ved å få i oss rikelig med naturlig næring fra frukt, grønt, urter og bær. For de fleste er gode kosttilskudd den eneste måten å få noe av dette på. Jeg ønsker å holde frihet til selv å velge hva jeg vil spise og hvordan jeg skal ta vare på min egen helse. Denne friheten må beskyttes og gjøres til menneskerett. Personlig har jeg 20 år hatt et spesielt helseproblem som dramatisk blir redusert med livskvalitet.
Heldigvis har jeg funnet en veldig enkel måte å fikse dette på, helt naturlig, gjennom et helt normalt fosterutskudd, basert på mineraler. Mineraler som jeg ikke ville fått nok av gjennom den vanlige maten. Dersom slike fosterutskudd blir ulovlige, eller så svake at de ikke har noe virkning på meg lenger, så blir jeg praktisk nødt til å bruke medisiner resten av livet. Jeg ønsker frihet til å velge dette selv. Ok, hva er det som plager meg i Godex? Jo. Urter, kosttilskudd og naturmidler er for meg mat. Og med Godex så er det stor sjanse for at akkurat dette her blir omklassifisert til medisin. Og det betyr at det blir enten reseptbelagt, det blir forbudt, eller at du må på apoteket for å få tak i det. Så det er ikke mulig da å få tak i det på helsekassen. Kodex frater oss naturlige rettigheter som vi alle bør kunne ha full tilgang til. Vi bør ha fri tilgang til det som er naturlig og bra for oss. Slik systemet ser ut å fungere i dag, er ikke det tilfellet. Og det er ikke designet for å ivareta liv på best mulig måte, men heller øke skillet mellom fattig og rik. Kodex-reguleringer vil føre til økt pris for naturmidler, samtidig som de vil bli mindre tilgjengelig for oss. Man må spørre seg selv om hvilke intensjoner som ligger bak Kodex. Men svarene slik de ligger for meg er soleklare. Kodex har ikke deg og din helse i tankene når beslutninger tas. Som talsmann for direktesalgsindustrien og som privatperson kan jeg ikke sitte stille og se på hva som skjer, og at myndigheter og industriinteresser skal få bestemme hva du skal få lov til å putte i din munn. Jeg ønsker å oppmuntre deg til å delta i kampen for din helsefrihet, og det første du kan gjøre er, og det viktigste kanskje, det er nå å gå på hjemmesiden www.helsefrihet.no www.helsefrihet.no og registrere deg og dine venner som deltakere på Norges første store helsefrihetskonferanse den 2. mai 2009. Det nærmer seg, og det er ekstremt viktig. Bli medlem av Fritt Helsevalg og bidra til å spre denne informasjonen her til alle du kjenner. Det haster, så gjør det i dag.